Men ett makelöst kön kan icke kvinnan bli slik som en man. Man är vänlig och godligt och snill. En edlare fälle har aldrig varit till. Jag kommer sent hem till middag, mån du känner. Är du gal? Jag kan ha glömt din födelsedag, vill du ta slåss? Töv! Vill du bli sur hvis jag går ut med andra vänner? Aldrig kan icke kvinnan bli som oss. Ja, hvorfor kan ikke kvinner ligne mer på menn, spurte altså professor Higgins. Rita Westvik, du syns vel av og til at vi burde ligne litt mindre? Mindre på menn? Ja. Akkurat denne buketten syns jeg jo ligner veldig på seg selv. Da. Hva kommer du inn med? Dere snakker om språk, og da tenkte jeg at jeg skulle ta med litt av barndommens språk, for språk er jo ikke bare det talte ord. Det er jordbær og sukkererter. Jeg kommer fra en plass der vi vasket klær med sunnlikt i vasken, og så hadde vi sånt i hagen. Godt kan vi barndommen knase. Det sommer det som er så fryktelig når vi spiser. Ja, kan vi ete det i kor da, sånn at det knaser i alle. Men Rita, vi altså har bedt deg være med på dette her, fordi at jeg vet at du er ganske spesielt opptatt av makten i språket og kjønnsforskjellene, altså makten mellom kjønnene i språklig betydning. Ja, det er sånn livsvarig prosjekt jeg har det. Ja, nettopp. Hvor står du henne i dag? Du har holdt på lenge. Ja, det er i hvert fall umulig å komme til noe fasit, men det er jo veldig artig tekst som ble fremført her nå da. Og jeg husker en undersøkelse så som viste at menn betrakter seg selv som både flinkere og snillere enn omgivelsene gjør, mens det gjør ikke kvinner. Så det var et eksempel på dette kjønnet som er så umåtelig tilfreds med seg selv og fikk seg bekreftet av den andre og sånn. Det er også en måte å føre samtale på, menn imellom, som vi kanskje ikke helt har avdekket. Hvordan dette foregår mellom kvinner og mellom menn som ikke er så enkelt å skjønne, det synes jeg er mest spennende. Ja, hva ser du der? Altså, du snakker om at menn bekrefter og bekreftelse fra mann til mann i det vi hørte her. Og det gjør du. Er de flinkere til på en måte å bekrefte hverandre enn vi er? Og hvordan... Eller bekrefter vi menn også? På en annen måte, kanskje? Ja, altså jeg leste, eller fikk repetert en undersøkelse som ble gjort av partiledere for å ta politisk maktspråk da. Partilederne i siste stortinget, ikke siste, men nest siste, det som var i 93, og partilederdebatten under EU-avstemningen 94. Der er det en dame som heter Anne Krogstad, som gjorde en studie i forbindelse med sin doktorgrad, hvor hun da så på hvor mye sånne små reaksjoner og minimalresponser, som hun kaller det, som ble gitt, dette med nikk. Eller riste på hodet, sånn som Carly Hagen gjør ut og sånn. Eller smil og bekreftelse og sånn. Og hvordan den type språk virket. Og det var jo artig, fordi vanligvis, hvem tror dere vanligvis gir mest sånne små responser? Det er jo damer. Det vil jeg tro var kvinner. Ja, det viser i grunn av forskning. Men hennes studie viser at det var mennene, de mannlige norske politikerne, som ga mest. Til hverandre, eller også til damene? Ja, for det som er vanlig er at damene, når de gir responsene, gir de først til mennene. Og mennene gir til mennene, slik at mennene får i samtale mer støtte. Og så var det denne studien viste at kvinnene hadde flest innlegg og lengst innlegg, og det er jo et tegn på dominans i en samtale. Men du, disse minimale, bittesmå responsene, bittesmå svarene da, som dette betyr, det er altså ikke, det er ikke noe de sier, det er nikk og smil. Ja, men sånn som disse to vi så her nå. Ja. De var liksom så kompiser, ikke sant? Du og jeg, og det var ikke lett å bryte inn der, og liksom komme mellom dem. Men når de sitter og snakker, politikerne, er det også sånn at, ja, du og jeg er enige, vi holder sammen, liksom. Det virket som om menn bekreftet hverandre på tvers av partigrensen, og det er jo interessant. Og også i denne studien var det slik at kvinnene bekreftet mennene, og mennene bekreftet mennene. Så da vil man jo kunne slutte seg til at for damer, særlig når de da også ble mer avbrutt, for det viste også denne studien, de blir oftere avbrutt, og da er det ganske hardt. Ikke får du den støtten som mennene får, men i tillegg blir du mer avbrutt, sånn at det er mot alle odds, så klarte da norske politikerdamer å hevde seg i en debatt. Og dette er en oppsiktsvekkende studie, for slike funn har det ikke vært før, så da må man spørre seg, hva er det med norske politikerdamer? Var det tilfeldig utvalg, eller kan du si... Nei, så var det ikke partileder. Ja, jeg skjønner, men var det tilfeldigvis at den gangen i den var det... Nei, men bekrefter man ikke det at det har vært ganske mange? Har ikke det hjulpet da?
Det har vært mange kvinner i politikken. Jo da, og så kanskje er det sånn, nå, dette blir min fortolkning og ikke Anne Krogstad, så det er mer sånn, hvis kvinner skal være der makten er, og føre samtaler i partilederdebattfora, så må du på en måte bruke det språket som er der. Så vi må lære deres, det språket som mennene på en måte har innført, mens de satt alene med makta, er det du mener? Altså, det er jo mennene som har definert språket og måten ting gjøres på, så skal du sosialiseres inn i maktens rom, så må du gå en slags vei, som kanskje betyr at du må gi avkall på noe og tilpasse deg noe. Det sier man jo om damer er flinkere til å tilpasse deg. Kan ikke de ta til seg noe, da? Kvinnes måte? Tror du det er helt... Er det en utopi? Nei, det tror jeg ikke, men da må man bli bevisst nettopp disse småprosessene, tror jeg. Fordi det at det behøver ikke være bevisst at Erling Folkvorn ikke er veldig bekreftende til Carl I. Hagen. Altså, det kan faktisk være ubevisst. Og det kan man kanskje antyde etter en sånn undersøkelse, det er, og det er jo generelt, at, menn har et slags subtilt broderskap som fungerer, kanskje til og med uten at de selv vet om det. Men det var en annen ting, en undersøkelse til Anne Krogstad, som jeg synes var ganske interessant, og det var den måten kvinner sier, eller gir disse responsene på, at vi sier ja, og jeg er interessert i det du sier, mens menn stort sett gjorde det bare når de var enige. Akkurat. Ja, eller de avbryter hvis, hvis de skal møte noen, eller i rettesette noen, eller i møtegå. Og det er jo litt sånn, hun, Deborah Tannen som skrev, men det er ikke det jeg sier. Ja. Så sier jo det er forskjell på måten man snakker på. Og der er det også mange forskere som sier at kvinner er mer, hva kaller de det, på fint da, for å bruke mer språklig, altså kontekstuelt sensitive, ikke sant? Hvilken sang? Nå er det noe utenfor her, vet du. Ja, det tror jeg er veldig mange. Hvis du hadde vært mann nå, så hadde jeg antageligvis ikke turt å si det, men siden du er kvinne, så ble jeg oversett. Jeg tror ikke vi trenger det, men kontekst er jo sammenheng, og sensitive er følsom, så hvis vi er mer følsomme for sammenhengen, så betyr det egentlig at kvinner tilpasser seg det landskapet de er i. Ja, men det nevnte jo du tidligere, Maria, at du snakket tre språk da du vokste opp. Ja. Jeg tok ikke... Kan du forklare det nå? Jo, altså, jeg snakket noe med ungene i vegen og på blåsen på Stabæk. Mm. Og så snakket jeg et språk når jeg møtte de gamle damene på mjølkebutikken, eller melkebutikken på Stabæk. Ja. Og så pratet jeg vinnemål med far. Og det var ikke noe problem.